Går du på vanlig skole, eller er det internasjonal elev? Nei, jeg går, det er den toppidrettslinja i Drammen som har opplegget mitt, så jeg tar skole via nettet. Så jeg sitter på Skype med en lærer og lærer litt av henne, så det er sånn jeg gjør det akkurat nå, så det er egentlig veldig bra opplegg her. Hvor lenge trener dere? Med laget så trener vi cirka halvannen time. Og så hender man gjør litt før og etter trening, så det blir noen timer om dagen. Men med laget så er det halvannen time stort sett. Hender du flere ganger om dagen? Ja, det hender jeg. Jeg trener litt ekstra på ettermiddagen etter trening. Det gjør det absolutt. Det var jo ofte veldig liten i forhold til det jeg spilte mot. Så det hendte jeg ble dyttet litt bort, men jeg hendte også at jeg fikk dribblet dem, så jeg tror ikke det viktigste er å være den støttespilleren, selv om det ikke er farlig å være det heller. Så tror jeg det går an å være god selv om man er liten og stor på den faktisk. Ja. Hvilke øvelser liker du best? Hvilke øvelser? Det er jo mange gode øvelser, men jeg liker aller best med å holde på noe med ballen. Nå hvor man har mange touch på ballen, og mye kombinasjoner og sånne øvelser, det er nok det jeg liker aller best. Det beste er å ha banen i siden. Kan dere møte hverandre da, eller? Ja. Hvem vinner da? Vi. Har dere spilt på hverandre før? Ja. Nei? Nei. Ingen som tør. Tusen ene, og dere? Mathias, og med deg som er her.